tattoos together. Vi har fuckings arbeid gående utenfor her hele tiden. Og jeg holder seriøst på å klikke, fordi at er det ikke vask av vinduer, så er det asfaltering. Er det ikke det, så er det maling. Er det ikke det, så er det renovering i nabobygget. Og det som er så irriterende er at i bakgården her så står det masse stillaser, fordi de kan ikke stå utenpå gata, tydeligvis. Så hver morgen klokka 7 så blir vi dratt forbi rommet mitt og rett ned i gata her. Jeg orker ikke mer. Det er flaks jeg skal flytte snart, fordi fy faen. Du treffer en seksjon. Hallo. Herregud. Tusen hjertelig takk for responsen på de to siste videoene mine. Jeg er overveldet og veldig, veldig glad for at jeg postet de. Jeg har hatt så mye angst de siste dagene fordi jeg har vært så redd. Ja, yes, men det er på tide med en ny Junkyard-video, og jeg gleder meg veldig, veldig til å åpne den pakka her, fordi det er jo snart sumar. Er det noe Junkyard har fått mye inn, så er det bikinier. Jeg har selvfølgelig en rabattkode til dere på 20%, som er Nelly20 i store bokstaver. Den gjelder kun for kjøp over 500 kroner, og den gjelder ikke for salg, kampanje og deal-produkter. Men det betyr ikke det at dere ikke kan bestille salg, kampanje og deal, men det betyr at det må være 500 kroner, som i hvert fall er utenom salg og kampanje, da. Sånn at hvis dere finner noe dere liker, og så finner dere noe som er på salg, så tar dere med det. Koden gjelder fremdeles da, for sånn dere vet det. Koden gjelder også til 1. august. Let's dig into this! Jeg har også bestilt noen jævlig fete sko. Skal vi bare... Åh, jeg hater at jeg er så svak i armene, for jeg får aldri til det der. Tror det gikk greit? Ja, men da kan vi bare begynne med den trusa som henger her. Det er en bikinitruse, og når jeg så det her, så tenkte jeg sånn, ja, jeg ser rik ut. Men det er en Calvin Klein truse. Altså, oh my god, for en jævlig kul truse. Det følte også med en BH. Jeg har jo fått en skikkelig greie for Calvin Klein, det har jeg aldri hatt. Jeg bestiller så mye truser for Calvin Klein, altså det. Og så har vi den superkule bikinien her, som er altså... Så sommerlig, den er high waist. Jeg elsker high waist, fordi da synes jeg kroppen min får en mye bedre form. Og så, Sef, overdelen. Ja. Ja, det er Calvin Klein det her også. Det så jeg nå. Men jeg bare synes den var så jævlig fet, fordi det er så sykt mange som har spurt meg om hvor bikinien min er fra, den som jeg har brukt på noen bilder. Og den er også fra Junkyard. De har bare trusa akkurat nå, men jeg kan linke til den trusa i beskrivelsen hvis det er noen av dere som vil ha den også. Skal jeg bli som hun Katrin Prana og bare... ha trusa på hodet? Or not. Jeg elsker Katrin Prana. Jeg er så glad vi har sånne personer i Norge som bare fuck the society. Jeg er akkurat som jeg vil. Vær som Katrin Prana. Ok, let's move on. Det er så mye kult. Ok. Altså, er du deprimert? Det er sånn helt dønn for jeg som har vært det i 10 år. Eller noe. Det hjelper å shoppe. Og nå sier jeg ikke at man skal bare bruke opp alle pengene sine, men det hjelper å shoppe. Fordi når du får det i posten, så har du det lille rushet litt grann. Og så... det er så deilig. Jeg har bestilt meg en ny Calvin Klein truse. Nå tror jeg har tre av disse eller noe. Fordi... det stoffet... Det er helt dillig. Ok. Men jeg har kjøpt meg et par solbriller. Og det her er sånn bra. Det er ikke sånn 50 kroner H&M-briller som jeg alltid gjør. Eller bestiller sånn drittbriller på Wish. Egentlig så burde jeg bare forholde meg til sånn billig briller. Fordi at jeg... jeg roter. Og det er mange ganger når jeg flytter lass. Det er sånn, åja, jeg har flyttet to ganger på tre år, og nå finner jeg disse brillene, liksom. Men det er disse. Åh, yes. Work it. Men wow, der kjenner man en kvalitet, ass. Hva er det for noe? Lespix. Og så følger det også med en sånn kul... jeg er ikke så veldig flink på å bruke sånne her... åh, jeg har vært sammen med en svensk alt for lenge. Jeg husker jo faen ikke hva ting heter på norsk, men på svensk så heter det fodral. Heter det på norsk også, har ikke peiling. Men de her, wow. Vi bytter ut disse her i 2 sekunder, og så tar vi på disse i stedet. Jeg føler av og til at jeg har flere personligheter. Altså sånn, dønn. Noen ganger så føler jeg meg den uten sminke, hårig, dot, baggy klær. Også med sminke også, men litt mer den der kule. Men så føler jeg meg som... Kim Kardashian, og det gjør jeg av og til, og jeg vet ikke om det er fordi at jeg er usikker på meg selv, eller om det, altså, men jeg, ikke sant? Men de her kan være både til den stilen jeg har nå, som er litt sånn baggy, litt sånn, men det kan også være den som har sånn ekstra filter på røyken, skjønner du mener? Ja,
Så går vi videre. Neste ting er... Det var mye kulere i virkeligheten. What? Det er en skinnjakke. Vegansk selvfølgelig. Bruker ikke ekte skinn. Prøver så godt. Skinn er jeg veldig flink på å se etter og lese på. Dr. Martens skoene som jeg også bestilte fra Junkyard for et år siden eller noe. De også er veganske. Så jeg har blitt veldig mye flinkere på sånn skinn og sånn. Det bruker jeg aldri. Fordi skinn... Tenk å bruke dyreskinn på din egen kropp. Så jævlig nasty. I hvert fall, den her... Wow. Den her skal jeg rakke da, for å si sånn. Are you talking to me? Nei, sånn er ikke. Man kjenner jo at man har noen problemer her. Men den var dritkul. Wow. Med lomme foran. Det er jo en anorak da. Er ikke det det heter? Og så er det sånne kule sånn... Ja. Yes! Altså, jeg må kutte ut og bestille så mye. Bestille så mye joggebukser, men den her var så fin. Altså, jeg har så mange stygge joggebukser som er bare sånn jeg putter på meg, men jeg vil ha de som er litt sånn fine, som jeg kan gå med ute, skjønner du mener? Og den her var så lys og fin, store lommer, og jeg, altså en joggebukse, den skal være lysegrå, den skal ikke være mørkegrå, eller svart, eller blå, eller gul, eller rød. Fine jo, altså selvfølgelig, men det er sånn inneheng. Den her kunne vært fin og brukt til fuckings boots, skjønner du mener? Og så er det sånne nederst her, så man kan dra de opp og legge ned. Og den her er så jævlig myk. Og den her er medium, for jeg liker at de er litt sånn litt større. Pluss at jeg har blitt ganske svær over ræva, så jeg... I need it! Nest siste ting er noe som jeg har prøvd tidligere, men som var veldig dårlig, fordi jeg bestilte det fra Wish. Jeg har til og med en egen video på det. Man får med en liten sånn her pose. Men det er sånne her, som du kan putte sånn. Boop! Ja, vet ikke hva det var. Og så til siste ting jeg har bestilt meg, og det som jeg har gledet meg mest til, tror jeg. Bortsett fra solbrillene. Og det er skoene. Åh, jeg gleder meg til å se det. Jeg har ikke sett det enda. Åh, Gud. Wow! Wow! Ok, hello, I'm rich. Hva faen? Oi, wow. Oh my god, de var heavy! What? Altså, de glinser. De. Og det er gull på de. Ok, wow. De var sykt kule. Altså, jeg har en greie for hvite sko, og det er skikkelig dumt fordi at jeg griser. Jeg går i gjørme, og jeg går i alt. Men wow. Wow. De var fresje. De var sykt kule, faktisk. Her driver jeg å filme meg selv med mine nye ting, så jeg måtte bare kjapt komme inn og si at dere vet at jeg reiv opp hele den greia. Jeg reiv også til helvete vekk en liten pose med masse ringer! Og de ringene her er en jente som heter Fanny Lykman. Hun har et samarbeid med Junkyard, hvor hun har designet forskjellige ringer, armebånd, halskjede og sånn. Og jeg elsker jo gullringer, så jeg bestilte disse her, og de er så jævlig fine! Og de sitter så bra, og jeg har bestilt da i medium large ringer. Og jeg var litt redd for at de skal være for store, men det er de ikke, fordi jeg har tydeligvis feite fingre. Wow, så jeg måtte bare komme inn og si, her står jeg med den jakka og bare, deiler meg sånn, og så bare, åh. Fuck, og så fant jeg den posen her. Jeg var sånn, hæ? Bestilte ikke jeg ringer? Og så trodde jeg kanskje ikke at jeg gjorde det likevel, og så hadde jeg gjort det. Men yes, dere, det var videoen. Da er det på tide at Nelly Kardashian sjekker ut av denne videoen. Altså, jeg har begynt å se på Kardashians, og jeg ser på det. Altså, jeg har sett nesten 5 sesonger på en uke. Men jeg blir sånn sær skikkelig inspirert av dem. Altså, jeg blir sånn, vil jobbe og vil. Ok, dere, men det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Og husk å bruke rabattkoden min hvis du har lyst til å handle på Junkyard. I love you guys, so much. Og så sees vi i neste video.